kjeften, da. Man kan egentlig ikke forestille seg at man har klart å gå rundt med den vekta på seg. Det er litt sånn, herregud, hvordan har jeg klart å leve med så mye ekstra vekt? Da går jeg hjem fra jobb. 10 minutter igjen til parkeringen. Den andre veien er litt slitsom. La opp en lang trapp. Hvis jeg er veldig sliten, så pleier jeg å gå gjennom hotellet for å slippe trappa. Litt latt, jeg vet. Da jeg så Tonje og Adrian første gangen, så tenkte jeg, for Tonje smilte ikke. Adrian smilte, så han så innmari hyggelig ut. Tonje, hun så sint ut som en maskin, så jeg tror jeg kalte deg bitch sikkert 4-5 ganger. Rett og slett en bitch. Drit i den bitchen, kom igjen. Ligger faktisk ganske friskt i minne den første treningen, når jeg ble skriket til og jeg skrek tilbake, og jeg hadde lyst til å kaste sand i trynet på Tonje og... Og vi løp! Kom igjen! Lykke, så du gir 80%, og de andre gir 100%. Så fint, da. Da følte jeg at livet var helt jævlig, og jeg skjønte ikke hvorfor jeg hadde blitt så feit. I begynnelsen her inne, da jeg kom inn på Biggest Loser, jeg følte meg ikke så stor som jeg tydeligvis har vært. Tallet på vekta første innveien var høyt. Jeg tror ikke jeg har sett det så høyt. Det er en vekker. Jeg tenker at det er forbi. De skal ikke tilbake, de kiloene. Nei, det var kjempetungt og forferdelig å ha på seg. Jeg skjønner egentlig ikke helt hvordan det var mulig å spasere før i tida. Så det å bare kaste dem ned i den bøtta, det var utrolig digg.